Poi, hallo zusammen, willkommen auf dem Kanal, das ist Kavi Spiele Elektronen. By the way, der neue Gönner kommt. Nu ska vi se där, hur det ser ut och vad det är. Så. Wow. Ja. Okej, så den kommer att korta här ända att testa den eller hur? Lite mer på hvordan det er å se, nei, ikke se ut, men liksom kjennes, liksom, hvor med HP og sånt og da, så jeg gleder meg skikkelig. Her, hvorfor er sensen jeg så lav? Faen! La oss sjekke. Lurer på hvilken farger han er. La oss se. Han er grønn. Han er grønn, og det er... Han er grønn og grå. Skal jeg prøve den. Wow, man fyker jo bakover. Se. Man fyker bakover. Yo, man fyker jo helt bak. Se. Ok, så da lager vi... Hæ? Ok, se nå. Man fyker bare, den er heavy. Den er heavy. Jeg vil ikke akkurat si at den er så veldig bra. Ok, så... Wow, lag. Åja. Vent, her var det. Her, hvorfor kommer det ikke på den? Der, ja. Helt... Den er ikke bra. Jo, i lufta. Så dere der, folkens. Se nå. Man går fri! Se. Vent, lurer på hva som skjer med han. Ei! No way! Han går fri! Jeg skal prøve å glitte her ut. Nå er det kanskje akkurat gården. De, vent, har jeg fått damage på? Jeg bare må sjekke. Sånn at vi kan se om... Nei, jeg tar på fall damage. Fall damage on die. Ok, så reloader alle. Så flyr vi høyt opp. Og så hopper vi ned, så prøver vi å ikke ta fall damage, liksom. Dette kan... Det her er alt for OP når man ikke skal ta fall damage. Se. Jeg skal bare hoppe fra den her. Ok. Reload, kjapt. Åh, man tar... Ok, la oss prøve en gang til. Kanskje det funker litt bedre. Nei, den funker ikke. Ok, la oss prøve en gang til. Det var på noen crossbow kommer. Eller den der... Så kan man ta den her og bare... Man tar litt fall damage. Men jeg kan prøve igjen. Man kan jo bygge skybase, og så kan man...
Han bygger skybase. Så här är som skybase och så hvis man hoppar ner. Nej, akkurat ikke. Vi er nødt til å få dette til å funke. La oss se at vi bygger skybase. Så, kom an. Akkurat, kom an. 13 damage, det er ikke så mye. Ok, la oss se at vi starter her da. Men... den funker! No fall damage! La oss prøve en gang til. Se folkens, nå har jeg et lite tips hvordan man ikke tar fall damage. Så man hopper ned. Det der er så kult! Se folkens! Tusen takk for at du så på. Håper du har en fin dag. Og ha det bra!